Ok, velkommen til påskevloggen 2022. What's up? Vi skal til parken. Det påske, det sol, det blå himmel, det varmt. Kjære at bilsenteret som har lånt meg bil for påska. En litt skitått, for jeg kjører opp og ned til svingen med keg. Vi får hela Sverige svett. Lämna för en glow up. Är det påsk eller? Yes sir. Oh my god, already slushy. Halla. Fan längst då. Vad med påskor då? Gurt. Gurt. Jäger. Red Bull. Ta fan. Fan med påskor. God stämning I backen I Åre. Sjuk vara. Sjuk vara bro. Nei, vi koser oss I året nå, så det prime påskevær. Prime time. Ja. Har du noen påskeord? God påske. Påskeord? Drikk solo, kose. Det du må gjøre, da. Let's go. Spis, ass. Oh, you with the gang say none. Oh, you with the gang say none. Nå har Irina satt på min spilliste, turnet opp lyden litt, så nå blir det stemning. Kjøp her da, sjekk her av vloggen. Creme brulee. Ikke et ord jeg sier. If a problem comes up, you know I'm not gonna run. Hei! Det hype da. Simon! Simon! Ja, Simon! Det shot, ja. Let's go. Oh, yes sir. Oh. Mer merch. Let's go, boys. Ja, fucker ekstremt med påske. Åre. Og Åre. Man har møstet å lære seg nytt påsketriks. Switch backflip. Yes. Nei, det var jævlig sketchy, men gøy. Sketchy, men gøy. Skal starte I gang showet. Ja. Follow da. Ja. Jeg kommer til å fuck up korsen, ass. Fuck, ass. Det kommer til å bli helt sykt. Fuck, ass. Da skal du join squaden. Switchback. Switchback. Årets påsketriks. Switchback. Bare heng seg på. Amen. Åh, oh, fy, er det bra? Ja, bare gjør det. Bare gjør det. Yes, sir! Det var ikke et støkt påskevær det her, bro. Så det var akkurat det vi bestilt, vet du? Jo. Og så levere til degrader, liksom. Type dyrt. Hele 2020 jeg kjører på. Påskedøbben. Vi må show litt for dem der. Å, hei, tomt litt. Jeg har det nå, da. Been up on the block in a minute. I've been missing out the walk with the minute. I've been building up the blocks like a minute. LA, yeah, got water dripping out the city. Oh my god, boy, he got a Glock. Oh my god, boy, that boy on top. What you tipping walk? Make my heart stop. What are they on? Yeah, my love, my thigh. Yo, I let go. Put her on roll. Put that on payroll. Put that on go. Yeah, she like to go, yeah, she love to pole, let that dick slow, like a snow cone, yo, get that bag, show them how to ball, I'm in the mall, yeah, I'm sitting tall, look like y'all mean, Chinese eye low, all these hoes know, Carti out the road, give me a minute, yeah, I need a minute, I'm in a minute, I'm gonna take, Carti being pimp, Carti being kick, kick the shit in. Det påske, så det påske. Ja, nå. Skal jeg. Fuck oss! Fuck oss! Er det bra, eller? Ja. Så kan det gå. Så kan det gå. Gotta get some food. Burger skjer. Burger skjer. Burger! Burger.
Carti make me dip, Carti make it hit. We gon' need some lint, we gon' need my jelly. Make sure ain't no lint, make sure I got lint. Money out the ceiling, got them looking in. We be heading in, understanding. What? I be at sex, bitches ain't no dealers. I be at sex, bitches ain't no Macy's. Fucking on you, baby, I'm a great baby. What? 21, sitting on 2 million. Yeah, I got it there, hey. Might sign another deal, hey. Get my partner there, hey. If I go to jail, hey. Money for the bill, hey. Money on the scale, hey. Yeah, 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 hey. Yeah, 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 hey. Call it lead, come on, hey. Bring that lean with me, hey. Call it lead, I call it, yeah. Bring the clean with me, hey. Give me a minute, hey. Yeah, my nigga get it, hey. What? Check it out, check it out. Wrist out, white out. Na-na-na-na-na-na. Put it on, fall out. Dela på ett sånt shot i vloggen nå en gang. Out West. Shout out Robert Neal, I Should Wear, Travis Scott, all my homies. Yeah. Back in. Skjedde på det veldig igjen. Det var sjuk, ass. Egentlig aldri gjør. Ok, jeg får se. Det her er sykt, det. Jeg mistet den, altså. Fy faen, bro. Gikk det bra? Ja, faen, det er det. Bra dag, Daniel. Fy flate for en dag. Ja, en sjuk dag. Det var sånn det her vi vil ha, da. Ja. Vi hadde påske 2019 som var lignet på det her. Og det sitter fortsatt i oss. Det gjør det. Og når du får en sånn her dag slengt i trynet. Ja, det er klart du må enjoy det. Og vi styrer musikk i garden også. Kjørs støkt. Ja, det er en vibe. Rytta. Rytinert. Skål da. Cheers! Skål. Woo! Woo! Let's go. Det er sånn her god stemning ser ut. You already know! Rooting for you. Rooting for you. My boy.